Ja, god morgen. Bra dere er oppe. Vi begynte på produksjon forrige gang, og dere hadde jo en øvelse om det, så i dag skal vi fortsette å gjøre ferdig det kapitlet om produksjon. Først en par ord så om planen, så vi begynner å nærme oss slutten nå, så i dag er vi jo her, 7.11. Så har vi ett kapittel igjen, integrerte prosesser. Så det tar du der, og så har du gjesteforelesning her da fra Katrine Løland i Tinderbox, et firma som er sånne ERP-konsulenter. Så hun kommer og forteller litt om hva de holder på med. De holder til i Oslo da, så det blir den 21.11. Og så er det siste forelesningen, vi har altså onsdag, 26.11. Ok, ja, den øvelsen der. Det var greit. Tegn å fortelle, det er jo mye sånn i det kurset her da, at vi, det er sånn begrepsforståelse, så det er litt sånn puggekurs. Det er ikke så mye at du må løse nye problemstillinger, men prøve å forstå konseptene. Så den oppgave 1 og 2 gikk jo ut på å tegne den figuren her, bare da med dokument. Så vi kan skrive opp noen av hovedstegene, at når vi begynte produksjon, vi kan ha det her til senere. Så da er det noen her da, som ber om at ting blir produsert. Lager og ber om. Be om produksjon, og for å gjøre det så fyller den ut et standard skjema, og den heter planordre, plan greit, og når den har gjort det så er det noen som må godkjenne produksjon. Og det gjøres typisk av produksjonssjefen i produksjonsavdelingen. Og når de gjør det, så lager de en produksjonsordre. Med masse data i. Og i tillegg så lager de en liste, en plukkliste eller materialliste. Kanskje kaller det materialliste. Materialliste. Godkjent produksjon. Og når de har gjort det, så må vi plukke delene da. Eller plukke delene, eller finn frem delene. Gi ut finn delene. Hva de kalte det her da? De kalte dem utlevere råmaterialer, kanskje. Utlevere deler, hva er det? Og det på lagret de gjør det. Lager. Og for å gjøre det så trenger de da den materiallista. Ja, setter i pil opp sånn. Ja, at du skriver plantegning her. Ja. Hadde en sånn her tegning av et rullebrett som så sånn ut. Ja, nei, jeg tenkte ikke det. Å, nei. Riktig, så lagde jeg den andre bare for at du gjør det litt mer nøyaktig, ja, her. Ja, sånn at jeg hadde plan, der hadde jeg produksjonsordren, så tegnet jeg inn den der i stedet, ja. Nei, og i tillegg. For at når du finleser teksten, så ser du at de som sitter og jobber her, de må jo ha planordren for å kunne lage den der. Så det er jo absolutt det beste det, men jeg følger jo boka da, sånn at det er jo en del detaljer her som vi ser litt stort på da. Men jeg synes det var litt slitsomt å lese boka når det var litt ganske stor forskjell da. Så det, om jeg tar med planorden her, så er det jo det veldig fint. Jeg prøvde å se om de hadde systematikk i
Det kunne jo være sånn at de dokumentene, det er bare de dokumentene som en oppdaterer som står her da. Men det er ikke alltid sånn. Men nå er det noe sånn i, sånn som vi brukte her, sånn at han, produksjonssjefen, eller hun, produksjonssjefen her da, får inn denne planordren, så lager de en produksjonsorder, men så oppdaterer de planordren og sender den tilbake hit. Sånn var det. Og så lagde de en materialliste, som da de som er på lagret kan se på og plukke delene. Og så, og når de har gjort det, så oppdaterer de materiallista med hva de fant, ikke sant? Så det var, her står det jo nedover en del ting, og det står hvor mye de skal plukke, og så går de og finner det, og når de har funnet det, så skriver de opp hvor mye de har funnet. Og vi har det jo alltid sånn at vi finner alltid det vi leter etter, så slipp sånne unntak. Så da utleverer den delene, og da er det bare produksjon, produser, ser, for da har vi alt som trenges. Ja. Og det foregår jo i produksjon. Og den, for å gjøre det, så trenger vi da produksjonsordren. Og når vi er ferdig med det, så sender de her det over på lagret, og de på lagret mottar ferdigvarer. Da ferdig produkt eller vare. I SAP så kaller de alltid alle produkt for material, raw material, finish, eller alle, ja, finish material, men det kan også være goods. Og jeg blander de bare helt fritt. Om vi bruker produktmateriale eller vare eller noe sånt. Her er det da kvittering for ok. Så det var gangen, og det, og da skal vi se, skal vi forklare litt i øvelsen nå hvorfor, hva står her, hvorfor dokumentet er der. Så planordre, hvorfor har vi en planordre? For å ja, litt tidlig. Ja, så du melder behov. Ja, det var fint ord, behovsmelding, be om produksjon, behovsmelding. Inni der, behovsmelding, bra, og så når de har meldt inn et behov, så er det jo, kunne de skrevet mye om det da, altså hva det behovet, hvordan de melder inn det behovet. Men det holder noe for oss å si at det er behovsmelding fra lagret, og hvis de vil kunne de skrevet på litt til. Så kommer den over på godkjent produksjon, og da er det jo produksjonsordren. Og hva er det egentlig den er for noe? Ja, ordre fra, ikke fra lagret, men fra produksjonen, ja, og det er en formell godkjenning, så det er egentlig, hvorfor har en alltid de ordrene? Ja, det var jo egentlig neste spørsmål vi kan ta det nå, for på spørsmål 3 spørte jeg, hva kunne vi slått sammen? Det er jo nesten akkurat det samme som står inne i en planordre og i en produksjonsordre, så hvorfor holde på med så mange? Kan ikke bare smelle de sammen i ett dokument? Ja, det er det at det er jo ulike. Det her er jo på lagret for eksempel, og det kan være andre som ønsker at den skal øke produksjonen. Det kan være salg eller hvem som er, altså det kan være mange som har behovsmelding da om mer varer. Men så er det noen som må sitte og godkjenne det. Så i boka så står det litt og ganske godt forklart om at for eksempel at produksjonssjefen vet at det er best å produsere et visst antall, for eksempel 100 stykker, hvis du skal det liksom maskinen er satt opp til i fabrikken. Så hvis du skal produsere 75, så er det egentlig masse styr. Du kan like godt produsere 100, koste omtrent det samme. Så sånne vurderinger må jo produksjonssjefen gjøre da.
som får inn masse behov, og så må den her sitte og tenke seg om, og så må man godkjenne det og eventuelt justere på det. Og typisk er det jo sånn batch, i hvert fall liksom vanlig sånn volumproduksjon, så går det jo i sånne batcher der, at de setter opp, vi produserer 1000 stykker av et eller annet. Hva visst? Hvis du vil, så si. Ja, og fjerne den, ja. Ja, effektivitet, ja. Lagersleven til å ta den avgjørelsen. Mm. Men hvis lagers, ja, det her, ja, bare sette i gang produksjon. Ja. Det hadde jo vært fint. Ja, jeg husker første gangen jeg satt i SAP, da hadde vi en sånn ganske omfattende sånn produksjonsordre som var lagda, og jeg bare satt og klikket for å få ferdig øvelsen, liksom. Da kom det opp sånn på skjermen. Do you want to start production? Yes. Are you sure? Yes. Trykk. Så var en som sa, du er klar over hva du gjør nå? Så du setter i gang en hel fabrikk og produserer 100 motorsykler, var det da? Så det var liksom derfor jeg sa det, for et tullesystem, litt å spørre, har jo akkurat fylt inn det her da. Så det er noen av de menyene er jo svært viktige, for at du setter i gang masse folk og et svært apparat. Og nå har vi en ganske enkel øvelse, som dere vil se i SAP, og jeg skal vise etterpå at når øyeblikket trykker på produsere, så vil det jo bli generert masse dokumenter. Og hvis det var for eksempel for lite på lagret, så ville det kanskje bli generert masse innkjøpsordrer automatisk, eller forespørsler om innkjøp etter hvordan du har satt det opp. Fordi at hvis det var for lite på lagret av en ting, så ville det automatisk bli generert innkjøpsordre med leveringsdato og alt satt opp, sånn at du har det akkurat når du skal produsere det. Så det er masse sånn, hvis du sitter i et virkelig system inne i produksjon, så er det veldig mye som foregår automatisk. Ja, så materiallista var noe grei, det må vi bare finne ut hva vi skulle ha, og så var det produksjonsordene, ja, så vi oppdaterer, og kvittering for mottatte varer, så der er det ganske rett frem. Men vi ser at alle de forretningsprosessene har en ordre, og før ordren så er det en forespørsel, og så er det leveranse av ordren bak. Så alle er bygd opp knyttet på en ordre da. Så innkjøp, så innkjøpsordren, salg, salgsordren, produksjon, produksjonsordre. Og hvis du kommer i andre, for eksempel project management, så har det typisk som work order. Og ordre er liksom drivende element i alle de her forretningsprosessene. Så hvis en skal lage en ny forretningsprosess, så bør en tenke seg av noen som foreslår noe, noen som godkjenner noe, og så de som leverer. Ja, det var vel det. Ja, det var den siste oppgaven hvor en skulle fylle inn de skjemaene akkurat sånn som jeg gjorde på altså på oppgave 4 skulle en fylle inn oppgave 4, da var det fylle inn 4 dokumenter, og det var, skal vi se, det var jo planordren. Skulle fylle inn det her, planordren, og så var det produksjonsordren. Og den her, og den siste her. Nå lager 4 sånne, det var vel greit bare å gjør det for noen annet antall enn det som sto i boka. Dere skulle ta 100, så jeg må ikke gjennom det. Greit. Så da er det den har vi sett på. Så var det, hva merker vi oss? Altså, det som jeg snakket om forrige gang, det var at i tillegg til den her, eller de stegene der, så kan man også skrive sånn, her er jo noe som foregår, så står det ganske mye i boka om andre ting knyttet opp til produksjon. Og det kalles masterdata, at du bestemmer ting knyttet opp til produksjon. Så her er det product routing, da, så du skriver hva som skal skje på de ulike arbeidsstasjonene. Så det er mye detaljer om akkurat det her, create products. Og det er viktig å forstå, dette er ikke en forretningsprosess, men det er en forretningsprosess. Og det kan en finne ut av ved å lese definisjonen på en forretningsprosess, som sier at det må være noen aktiviteter, sånn så her. Og det er det for så vidt det samme der, men så sier hun at i en forretningsprosess så må de være i minst 2 avdelinger. Så det er de her, men ikke her, det er bare i 1 avdeling. Så det øverste er en forretningsprosess, og det nederste er ikke. Så notert nederst, så da har man laget en tabell i boka hvor de viser masse som ikke er en forretningsprosess.
som foregår i hver avdeling i kapittel 1. Så det er greit å vite forskjell. Og hva er det her for noe da? Dere som er studenter? Til? Grandiosa, ja. Nei, det er ikke hvilken som helst. Så, og det er jo selvfølgelig, hva har det? Peppes pizza skrevet her da? Det var noe feil. Det skal være grandios. Nå har pizza, kan vi bare skrive. Så hva har det egentlig med forretningsprosess ERP å gjøre? På Stranda i 2011 så lagde de altså 38 millioner pizzaer bort på Stranda da, så der jobber de hardt. Det er noen fra Stranda her. Forrige gang var det noen som hadde jobbet der i produksjonen, så det var litt bra. Det var bra. For de er jo, det er selvfølgelig, det er ikke så mange folk i Stranda. Så de her pizzaene er stort sett, altså de er vel ikke berørt av noen menneskehender noen gang da. Men SAP derimot, det er det. Så har jeg lagt ut en grandios produksjonskontroll. Så hva er det? Hvordan bruker de SAP på Stranda da? Vi ser litt grann på det. Så her står det litt om det i et sånn ingeniørnytt. Vi skal se på neste side også, men vi leser ikke alt her, men dere bør lese det. Stabburets pizzaproduksjon på Stranda har implementert et overordnet styringssystem for produksjonsstyring og overvåkning. Og ser store inntjeningspotensialer fremover. Så de har gjort noe, altså jeg har satt noe i røde bokser der, som jeg har uthevet litt lenger ned her. Så vi ser det bedre. Zoomer inn på noe, her sier de et eller annet da. Predictor, ja, Predictor AS med sin APIS-plattform ble valgt som leverandør av, og nå kommer det da, så det er en bedrift som leverer IT-systemet, altså de har levert det her IT-systemet som heter Manufacturing Execution System, MES-system. Det er en løsning som er i drift ved begge produksjonsanleggene på Stranda. Så de skal forklare hvordan Stabber har holdt på med de greiene her da. Så sier de, nå sier de MES, så skal vi se lenger ned hvordan det henger sammen med SAP. Og der står det, tett integrasjon med SAP. Så produksjonsplanlegging, det så vi bitte litt grann på da, altså med å sette opp produktrouting og vi fylte inn de tabellene for hvor mye vi skulle produsere, som dere gjorde i øvelsen. Men for de da som skal produsere 38 millioner pizzaer, så er det best å ha kontroll med råvarene som skal inn i den pizzaen da. Så det gjøres da, de planlegger det i SAP, og setter opp litt sånn som dere gjør, mens utføring av produksjonsordrene, eksekvering av produksjonsordrene, foregår i det API-systemet der, eller de som leverte det, det var det MES som de har levert. Det har i prosjektet blitt lagt stort fokus på tett integrasjon med SAP. Masterdata som artikler, resepter, produksjonsordre og lignende overføres til det er MES-systemet da, Manufacturing Execution System, som sørger for å starte ordrene på produksjonslinjen, registrere råvareforbruk og spore disse til sluttproduktene. Produksjonsbatcher, altså hvor mange du tar om gangen, samt råvareforbruket relatert til disse rapporteres så automatisk tilbake til SAP. Så her, når vi skriver bare produser her, så er det noe som foregår, og det er det der MES-systemet der da, hos Stabure, så har de kjøpt et eget system da, det er Manufacturing Execution System. Og sånn er det mange fabrikker som har egne sånne roboter i fabrikken som gjør ting. På Ekornes og lager møbler har de mange roboter, og Stranda har de da noen som lager mat, og de er av og til styrt av SAP, men av og til ikke. Så de har da knyttet det sammen, de har to system.
her, så det er SAP som gjør planlegging og alt, og når de har gjort planleggingen, så overfører de det til det systemet som utfører ting, og så når de er ferdig å utføre det, så blir informasjon om det rapportert tilbake til SAP automatisk. Og hvis jeg nevner masterdata, artikler, altså det er jo materials, resepter, til hva de mener med det, om det er oppskriften antageligvis. Ja, hvordan den setter sammen den pizzaen. Og vi så jo på masterdata, det var product routing, så det er work center, og var det en ting til? Materialdata. Hva var den tredje? Noen av boka. Det var tre ting. Ja, riktig, akkurat. Bill of materials. Og hva det er på stranda fra pizza, bill of material. Alt du putter inn i. Skinke er det ikke, for det er hemmelig. Det ser ut som skinke, men... Så sånn, jeg vet ikke om det er akkurat det bildet der, jeg bare så det lå på nettet, et bilde av en robot på stranden, men det ser ut som å være pakkeroboten da, for han står og pakker grandiosa i esker. Så det med systemet er der nede, og SAP er oppe, og ja. Så det er det vi skal se på nå da. Har dere tatt et ark? Nei, noen har gjort det, eller noen fikk et, kanskje. Det er greiene her, skal vi se. Hva er det du? Ja. Bare send. Er det noen som ikke er her? Dere har ikke her. Vi lå da her bak her, kanskje. Ja, det hadde jo. Sånn. Så da er det på nytt igjen da, å fokusere på detaljene i denne prosessen, sånn som vi gjorde på de andre. Og igjen så er det viktig å trenge ned i detaljene, sånn at vi vet hva som egentlig foregår. Så da blir det ganske trivielt å bruke systemet, hvis den forstår hva en ønsker å gjøre, eller vet hva en ønsker å gjøre. Så når vi bare ser på den her nå, så den skissa her, så kan vi legge merke til at nå står det bare en datamaskin, sant, i stedet for dokumentene hele veien her bortover. Mens hvis vi husker tilbake på innkjøp og salg, så sto det jo også sånn, så det her da med datamaskiner, men med noen datamaskiner var det tegnet et dokument. Så, men her er det bare tegnet datamaskiner på alle sammen bortover. Her, så nå fjerner vi alle dokumentene. Her. Og hvorfor er det sånn? Det er ingen dokument att med datamaskinen nå. Noen som vil gjette? Eller vet det? Ja, det er systemet. Men hvorfor er det ingen dokument? Det er jo riktig med... Eller hvorfor var det dokument på de andre? For å si det sånn da. Hæ? Det var ikke noe... Skriv ut mailen da. Ja, altså det som er forskjellen fra salg og innkjøp da. Nå er vi på produksjon. Men det er en vesentlig forskjell på produksjon og salg og innkjøp, og det er at... Akkurat det foregår internt, det er ingen som bryr seg utenom verden hvordan du får til det her. Du behøver ikke å føre regnskap med det eller noe, ingen bryr seg. Og du behøver ikke å sende ut en ordre eller motta ordre eller noe som helst. Så dette er en ren intern prosess. Så vi har ikke financial accounting, vi fører ikke noe regnskap, sånn som vi gjør det nå da, med akkurat knyttet opp til prosessen. I virkeligheten så er det jo...
så følger de selvfølgelig veldig nøye med alt som inngår her, og du har jo kjøpt inn de tingene vi bruker når vi skal produsere, så innkjøpsprosessen må jo ha vært gjort før, og når vi har produsert noe så må vi jo selge det forhåpentligvis, sånn at det henger jo sammen, men det er en intern prosess, sånn at her så er det noen som sitter her ved en datamaskin, og de skriver aldri ut et dokument, og de først så sitter de nå på lagret, og så sjekker de lager, så de henter ut lagerdata, eller lagerstatus, kanskje vi kan skrive, oversikt, lagerstatus, status for et produkt. Og så antar vi nå da at det finner ut at det er for lite av det produktet, sant? Så da gjør vi det som vi gjorde i sted. Hva var det fine vi sa i sted? Det heter ikke be om produksjon, men behovsmelding. Det var fint. Behovsmelding, så meld inn et behov. Og det er i behovsmelding som behovsmeldingsdata må vi skrive da, for det er planordredata. Data. Så vi kalte det planordredata. Planordredata. Så det er ikke et dokument, så for å gjøre det helt tydelig så skriver vi planordredata. Så legges inn der. Og greit, og da sitter noen andre her borte da og ser på sin skjerm, og da ser de at noen har meldt inn det her behovet. Så de ser det, stenger den her, og de ser at noen har meldt inn behovet. I det øyeblikket de trykker på save-knappen, da ser de det, og da kommer det en melding opp her med at planordredata, eller behovsdata, kan vi kalle det, det var mye bedre, behov, gjør sånn som vi får med det som står i boka, behov, altså planordredata. Så det vi la inn her, det går ut igjen på neste steg, og de er jo produksjonssjefen som får inn det her, og gjerne mange sånne, men når han har tenkt seg litt om, så legger han inn her da produksjonsordredata. Og litt sånn plukkliste, hvordan var det de skrev noe om det der planen? Ja, de skrev jo at du la inn materialdata, står det i boka, så vi kan nå, vi må få legge noe innom, så vi legger inn materialdata, hva vi trenger, materialdata, og det står også bill og material data, så materialdataen er jo knyttet til bilomaterialen, for at bilomaterial sier hvor mange ting vi trenger hver, så det er det samme da, materialdata. Ok, og da vet vi at når de skal levere ut delene her på neste, så trenger de noen informasjon, og da kan de se i systemet hva de trenger. De ser jo på de materialdataene da, men sånn som det står i boka, så tar også de her opp produksjonsordredata, tar opp produksjonsordredata, og den også inkluderer lagerdata, lagerdata, for du skal jo finne de delene på lagret, så det kommer opp den plukklista da på skjermen, så når du jobber på lagret her, så ser du det på skjermen din, og da henter du det der, og så oppdaterer du det samme lagerdataene på nytt, at nå har du plukket det, sånn at det ser ut som det er mindre på lager, og så bare oppdaterer det samme, så du kan sette en sånn. Ja, bare se at det går både inn og ut. Greit.
rett, og da kommer de i produksjon. De får opp, her sitter de med sin skjerm, produksjonsavdelingen, og de får opp produksjonsordredata her. Og så produserer de, og da også legger de inn igjen produksjonsordredata. Og så der blir det samme. Og så står det lagerdata også, for du oppdaterer lager, eller ja, det står noe, bruker lagerdata. Vi skal se litt på de øvelsene også. Så det er selvfølgelig veldig vanlig at du sjekker lagerstatus veldig ofte i praksis. Og da er de ferdige, så de sender fra seg varene, og de kommer inn til ferdigvarelagret. Så her sitter noen da og får inn ferdigvarene. Og da tar de opp produksjonsordren, ordredata, produksjonsordren, så legger de inn varedata da. Kvittering for vare. Yes. Så igjen så er det, hvordan er det informasjon flyter her, eller dokumentflyt, som de kaller det i boka da. Det er at det som går inn her på første steg, planordredata eller behovsmeldingen, går inn her, så den blir hentet ut igjen på neste steg. Så blir det der det behov, blir hentet ut igjen her, og så gjør de noe, så legger de inn produksjonsordrene, så blir hentet ut igjen der, så oppdaterer de noe, så også her så blir det hentet opp igjen produksjonsordredata, og så blir det oppdatert, og så går det produksjonsordredata her, og så oppdaterer de lagerstatus. Vi ser informasjonen blir pumpet inn og ut av systemet. Og det er egentlig, i praksis er det ingen dokument som skrives ut noen gang i det her systemet. Vi bruker det, så det har vi dokumentflyten, det er det som pumpes inn og ut, og så er det dataflytene, det er alle detaljene, det som står i hvert dokument. Så det er de dataene som er, så det blir dataflyten, og så har vi noe med informasjonsflyt her også, instans. Det betyr at når vi har produsert en, kjørt gjennom prosessen en gang, bortover sånn, så har vi produsert kanskje ett rullebrett, eller kanskje 10, eller et eller annet, men det er en instans av denne prosessen, og kjørt gjennom alle de en gang. Så da kan vi jo få informasjon om det, hvor lang tid brukte vi på hvert steg, for eksempel. Eller du kan ta det for mange sånne, for en uke eller et år. Det er også informasjonsflyten, altså du ser på hele prosessen over tid, eller bare, så det her blir da for en enkelt, eller for mange sånne instanser i prosessen. Så det er den figuren der som er viktig å huske, data innut, så det var det vi tegnet. Og nå har dere gjort det der, så skal vi ta og se litt på lage planordre i SAP. Jeg vil kaste et blikk på det før vi skal vi se litt på den øvelsen. Men vi kan, den står da i boka på side 115, akkurat det skjermbildet her som vi skal bruke, og det står jo forklart i andre også. Så 1, hva er det vi skal lage for nå? Da legger vi inn materialet. Skal vi se hva som står her. Ja, først skal vi ta opp lagerstatus. Ja, det kan vi se på etterpå. Det er i øvelsen. Vi skal se hvor mye har vi på lagret. Og så legger vi inn behovsmelding. Så det her er behovsmeldingen, og det er hva vi har lyst til å lage. Her var det et standard skateboard som står her. I øvelsen skal vi produsere en sykkel, mens her var det et standard skateboard. Og hvor mange trenger vi? Behovet 50, står det her.
Og så når ønsker vi at det skal være ferdig, datoen, og en del andre data som vi kunne fylt inn, men det ser ikke vi på. Så vi ser på de her igjen. Produktet, antallet og dato. Ja, så samme, den, ja, det som står i boka er bittelitt forskjellig fra det som er akkurat rammene da, er bittelitt forskjellig fra det som vi bruker, men det er ganske lik. Vi ser det bare litt forskjellig, som dere har lagt merke til sikkert før da, så det er egentlig det samme. Her skal dere fylle ut da, i stedet for rullebrett som de her, skal fylle ut sykkel og antall. Her må vi finne på et antall, og så når ønsker vi at den skal være ferdig. Og sånn ser skjermbildet ut. Og så er det mange ting som man kan se. Her kan jeg for eksempel klikke på Bill of Material, som vi skal se litt på nå etterpå. Og så her står det Computed ATP Available to Promise. Så hvis noen har vært borte i produksjon, så er det interessant. Da er det da sjekker man om man har alle delene på lagret. Så trykker på den. Så nå i øvelsen skal dere først sjekke om delen er på lager før en begynner å kjøre produksjon, for ellers så vil en ikke få kjørt produksjon. Men en kunne også, i SAP synes det er mange måter å gjøre, automatisere det på. Vi ser på begge. Lagproduksjonsordre, ja. Så da er det... Så jeg tror vi tar pause nå, så ser jeg på de her SAP etterpå nå. Så vi må fem på, så hvis vi begynner 10 over da, så...